Hei sånn alle sammen, og velkommen tilbake til UkeTube. Jeg håper dere har hatt en helt fantastisk sommer, for det har jeg hatt. Og håper dere begynner å gjøre dere klare til hverdagen. Skole, jobb, friår eller hva det enn måtte være. Først så skal vi ta en titt på hva som har skjedd denne sommeren. Den nye filmen Paper Towns har fått mye oppmerksomhet, da selveste supermodellen Cara Delevingne har en stor rolle der. Men enda mer oppmerksomhet fikk filmen da Cara Delevingne stilte til intervju med godmorgenshowet Good Day Sacramento. Og de hostene der klarte å si navnet hennes feil 2 ganger og stilte ganske mange merkelige spørsmål som endte i ganske så sarkastiske svar fra Cara. Did you get a chance to read it, or do you even have time to sit and read? These days you're so busy. No, I never read the book or the script, actually. I kind of winged it. Yeah. No, of course, I love the book. Nice I think try. The book's amazing. Og jeg vet ikke helt, det kan hende Cara var i litt dårlig humør, men programlederen har oppført seg heller ikke så veldig bra. Så til slutt så endte det med at kontakten ble brutt, og programlederne fortsatte å mobbe Cara. Let you go then. How about that? Right. Let you go take a little nap, maybe get a Red Bull. How about that? She was in a mood. Og så over til en hyggeligere sak. Det er nemlig youtuberne Sam and Nia som står bak en kanal hvor de deler alt fra livet sitt sammen med 2 barn. Og denne gangen så delte de en video på nettet hvor de finner ut at hun er gravid. Men dette skjer på en litt annerledes måte. Her er det nemlig mannen som tar en graviditetstest fra do for så å overraske henne. Videoen har fått over 12 millioner avspillinger på kun 5 dager. Ta en liten titt på det her. Oh my gosh! What did you do? Did you get a dropper out of the toilet? No, you didn't. I did. No way! Are you serious right now? Tvillingene Marcus og Martinus ble først kjent gjennom Melodi Grand Prix Junior og har siden fortsatt å lage musikk. Til tross for ung alder så har de opptrådt på Oslo Spektrum, vært med på turné med P4s vinterlyd og vært programledere i sommer i Dyreparken på TV 2. I sommer så skal TV 2 lage verdens beste TV-program her i Dyreparken. Ja, og vi håper at akkurat du kommer. Og nå er de ute med den nye sangen Elektrisk, og på YouTube så har denne sangen fått nærmere 0,5 million visninger på 1 uke, og den topper lista Viral 50 Norway på Spotify. Har en sjans hvis jeg smiler mot det. Da Maria og Ronny giftet seg i Ålesund nå i sommer, så overrasket hun brudgommen ganske mye. Hun kommer nemlig opp midtgangen syngende på sangen You Raise Me Up. Og til og med faren blir med på et vers i denne sangen, hvor han ber brudgommen om å ta vare på datteren hans. Denne videoen har faktisk fått over 1 million visninger på kun 3 dager. I sommer så har vi hatt en kampanje om #Choosehappiness, og mange av våre youtubere har vært med og laget videoer om ting som gjør dem glade. For å avslutte kampanjen så har vi laget en ny musikkvideo. Ta og sjekk den ut her. Du og jeg, vi reiser til verdens ende, og mens lyset fra solen blender oss. Du er den beste jeg vet, du og jeg, kan alle andre vente. Det er noe i blikket du sendte meg, og du er den beste jeg vet, du og jeg. 19. september er det nok en gang klart for Oslo Marathon, og i år så skal Jonas fra Baibøy Huggin løpe halvmaraton for første gang. På YouTube så legger han ut joggeblogger hvor han viser hvordan forberedelsene og treningen fram mot de første 21 kilometerne er. Ok, da er vi i gang. Det er veldig fint å løpe ut på her da, vi er ute på Bygdøy nå. Ja, vi er cirka 2 kilometer inn da. 2 kilometer inn. Ikke sant, det er det som er kult med Oslo. Du kan løpe midt i eksosen, og så 1 kilometer senere, så er du ute på jordbordet. Gjennom sommeren så har det vært mange milepæler som er verdt å nevne. Vi har blant annet Nordic Open, som har over 500 partnerkanaler, med mange små og nystartede kanaler, hvorav 23 av dem er over 500 abonnenter. Når kanalene når 3000 abonnenter, så får de tilbud om å joine hovednettverket Nordic Queens. Vi er med i Nordic Open! Yay! Woohoo! Ikke sant, Daniel? Ja! Så er det verdt å nevne at TVNorge ikke lenger har Norges største YouTube-kanal. Gratulerer til Saras Beauty Corner med utrolig 1,2 millioner abonnenter. Hun vokser faktisk med 30 000 abonnenter i uka, og er i ferd med å bli en av de store internasjonale youtuberne. Loves, it's time for another nail art tutorial, and guess what? It's a no-tool one. Well, we will be using tools, but only the ones that you can find around your house. So we're making 5 beautiful designs that are super easy to make and look amazeballs. Og norske youtubere har, som tidligere nevnt, nådd 100 000, blant annet meg. Og vi har mottatt en liten gave fra YouTube selv. Det er meg og Boom Beach General. Ta og se på det her. Hey, what's going on, fishes? Bootramp here, and today I got a special package from YouTube. I'm super excited to open this up. Oh. Look at this, guys. Holy moly. Og nå til ukas YouTuber. Ukas YouTuber er Arctic Empire, og han når nå 80 000 abonnenter. Han produserer stort sett musikk, blant annet hans egne låter og andres låter. Og nå over til ukas spørsmål. Ukas spørsmål denne gang er: hva er det du gleder deg mest til skolestart? Legg gjerne igjen en kommentar nede i kommentarfeltet. Og som alltid, dette var UkeTube for denne gang. Legg gjerne igjen en tommel opp også, og subscribe hvis du ikke har gjort det. Det setter vi stor pris på. Vi ses neste uke. Nei! Til UkeTube nå. Nei, hva har skjedd i Norge? Er det mulig? Drit i det der med Nordic Open, et nytt rekrutteringsnettverk. 2G skaper drama.